Ja, da jeg kommet til Majorstua. Det Milorgs Vestfolds hovedkvarter. Og jeg skal lage en film, en instruksjonsfilm om Sweetheart. Og det skal visstnok ligge en Sweetheart her inne på hytta og vente. Ja, her ligger Sweethearten. Og de forskjellige delene. Her har vi selve mottakeren. Batteriboks. Antenne, 10 meter. Og en jordledning. Og her øretelefonene. Så skal vi ta det her ut, og så skal jeg lage en demonstrasjon om hvordan dette fungerer, og hvordan vi får inn London, BBC. Ja, nå har vi finnet fram alle delene til Sweetheart her. På selve radioen så står det en norsk bruksanvisning. Og det bare å lese den så... Her står det hvordan den skal brukes. Her batteriboksen. Inni her så ligger det et 4,5 volts batteri og et 30 volts batteri. Det finnes ingen bryter, så med en gang man putter inn strømmen sånn, så strømmen i gang. Og da brukes strøm fra batteriet, så vi må alltid huske på å ta ut ledningen når man er ferdig. Her antenna. Den skal kastes opp i et tre. Den 10 meter. Og jordledning. Her har vi tatt med en ledning som jeg legger ut på bakken for å få jord. Det kan også brukes andre ting, en ståltråd, eller et gjære, eller noen metallrør som bankes i bakken. Og her en hyssing for å kaste opp antenna sammen med en stein her. Og hvis vi ser her på radioen, så det en merket A her. Det antenne, og det hullet der til jord. Sånn. Nå har jeg bindt fast en stein her, så skal det kastes opp i tre. Sånn. Sånn, koblet til det der. Nå kan jeg bare stramme. Så legger jeg ut jordplan. Koble jordplan på kabel. Jeg lønner seg å binde fast ledningen her. Ja, da radioen klar til bruk. Den knappen til venstre frekvensinnstilling med bølgelengde i displayet her. Og den knappen her reaksjon. Og vi skal skru til vi får et pipelyd og susing, og så skruer vi litt tilbake. Og vi må etterjustere hele tiden mens vi søker her. Så det må bruke begge hendene her. Vi lytter etter BBC London, og de skal sende nå straks.
Og vi venter på en særmelding. Reven har fått nye briller, er en hemmelig melding som er til oss. Og det betyr at vi får et flyslipp i natt. Og hvis den meldingen gjentar seg i kveld, så må sjefen kalle inn mannskaper for å ta imot flyslippet. Så det er sånn dette settet, Sweetheart, brukes. Век уже вылечились от коронавируса. Dette London. Denne sendingen går på langbølgen 500 meter, på en bølge 19 meter båndet, på to bølger 31 meter båndet, og en 41 meter båndet. Amerikanerne trenger hurtig inn I trekanten mellom Rhin, Moselle og Saar. Allierte militærmyndigheter har nå overtatt administrasjonen I Copeland. Fra Remagen-brufest har amerikanerne krysset autostradaen mellom Köln og Frankfurt am Main på et sted til. Over 1200 tunge amerikanske bombefly har vært over Tyskland I dag. Og britiske Lancaster-bombefly har vært til en nye utkantsbomber. I natt angrep britiske bombefly trafikknutepunkt til likevaktsfronten, og var dessuten over Berlin. Vi har 16 særmeldinger. Nummer 1. En mann du kan lite på. 2. Et langspyd I neven. 3. Stå ikke stille. 4. Ikke før klokken 8. 5. Se helst dum ut. 6. Den evige lengsel. 7. Vi lytter til snakket. 8. Reven har fått nye briller. 9. Kua går med raggsokker. 10. Spurven tygger drøv. 11. Grøten muliggjør alt. 12. Bøygen tapt boksetimer. 13. Lodda siger inn på vågen. 14. Lytt på bua. 15. Vil frem. Og 16. Til jerv, saken I orden. Vi gjentar. Til jerv, saken I orden. Argument critiqué.